Endelig er det vår, og det er på tide å ta frem makroobjektiv igjen. Dette er en fantastisk tid hvor alt våkner til liv. Insekter, blomster, alt spennende ting i naturen. Grønnvingestjerte jeg har funnet, som sitter en plass, for nå er det alt for kaldt for sommerfuglen til fly, så den kommer til å tilbringe resten av kvelden der, og det er en stor fordel for meg. For nå har jeg med meg Z9 og en 105 mm makro, klar for å fotografere sommerfugl. Det er lenge siden. Jeg er utrolig giret på dette her. Planen min er også å ha med et videolys, så prøver å skape litt stemninger med det. Det er masse skygge her, så jeg skal prøve gjerne å lyse opp litt bakgrunner og sånt, og se om det blir spennende. Så, veldig, veldig gira. Se på den lille, flotte sommerfuglen. Helt fantastisk. Litt gøy da er jo å jobbe med forgrunner og sånt. Det er ikke alltid det er naturlig forgrunn der som sommerfuglen sitter fra før. Og da plukker jeg litt av den lyngen her. Og så holder jeg den opp selv med hånda. For da kan jeg på en måte skape en form for innramming på selve sommerfuglen. Som kan være veldig stilige. Og så må jeg bare justere ut ifra hvor nærme jeg skal holde den, kamera og motivet. Og det ser du jo i kamera da, hva som blir finest. Så kan du jo prøve litt begge deler. Jeg tok med meg nanlighten, videolyset, og så har jeg plassert den i bakgrunnen. Sånn at jeg lyser litt opp det som blir bakgrunnen min da, for å gjøre det litt mer spennende. Så dette her blir veldig, veldig kult. Kjempekjekt å begynne med litt makro igjen, og disse her insektene kommer mer og mer til syne. Det som jeg også er veldig opptatt av, det er jo å prøve å få hele sommerfuglen skarpe. Og i stedet for å bruke F8 eller F11, da mister jeg jo ganske mye lys, så prøver jeg å ha full åpning, men jeg følger fokusplanet til sommerfuglen, at jeg ikke fotograferer den skjevt på, og siden det er så smale dubbelskarpet makro, så er det mye lettere hvis jeg da kommer beint på og treffer fokusplanen selv med full blenderåpning. Og det er det jeg jobber med nå. Og prøve å få akkurat den rette vinkelen. Da kan jeg ha full åpning, og likevel få sommerfuglen skarpt da.